Takk, president. Denne saken kom veldig plumps på, så alle var ikke helt til stede når saksordfører holdt sitt innledende innlegg i det her. Men det jeg ønsket på en måte å påpeke da, det var jo at vi har allerede gode ordninger, verneordninger som også tar innover seg samiske hellige fjell og samiske hellige steder i de ordningene som eksisterer i dag. Og da tok jeg frem et eksempel om at det er allerede registrert mange av de her stedene i Askerladen sin database, og der er det allerede registrert et hellige fjell, og det begrenser ikke muligheten for at man kan registrere flere i fremtiden. Samtidig så sier vi også, eller regjeringen sier i stortingsmelding 16 om den nye mål i kulturmiljøpolitikken, at man også skal utvide det her registret til at flere som sitter med og eier informasjon om kulturmiljø og kulturområder, også skal kunne få lov å delta og gå inn og registrere de her kulturminnene inn i det registret. Blant annet Sametinget. Sametinget oppfatter jeg som en part som man lytter til. Nå har også Sametinget etablert sin egen kulturminnemelding, som de nylig har vedtatt. Og da regner jeg med at den også vil bli oversendt til Riksantikvaren, sånn at den også blir gjort kjent i departementet. Men der tar de også opp det her med hellige fjell. Det ble ikke nevnt i innspillet fra Sametinget om hellige fjell når vi behandlet stortingsmeldingen om den nye mål i kulturminnepolitikken. Men det er veldig mange bilder og eksempler fra blant annet samiske hellesteder i den meldingen. Så jeg oppfatter virkelig at man snakker med og ikke bare om den samiske befolkningen. Og så vil jeg bare påpeke det som ble sagt her på talerstolen fra blant annet Rødt om at samiske barn ikke har rett på undervisning på eget språk. Det stemmer ikke. Og jeg oppfatter egentlig at samene har veldig stor rett til reell selvbestemmelse også i de samiske områdene, og spesielt i de samiske områdene. Derfor vil jeg være forsiktig med at dette stortinget her går inn og vedtar noe før man kan ha en debatt om det i de områdene det faktisk gjelder. For det er ikke nødvendig sånn at at det bare er de samiske interessene i de samiske områdene som er viktige å lytte til, men også de som bor der og ønsker å ha et næringsliv og et godt liv å bo, og da kan det være gnisninger mellom interesser. Og så har jeg selv vært og uttalt meg negativt til vindkraft, blant annet på et hellig fjell, men også fordi at jeg mente at det var viktig at man ikke bygger ned viktig natur. Så jeg tror det er viktig at man alle klarer å se de forskjellige perspektivene, og at Stortinget ikke er så hardhausa og babast at man går frem og vedtar ting uten å tenke seg nøye om. Takk skal du ha.